Hella Andresen og Kristina Maksuti. Hun starter på benken, sist nevnte. Ideelle sko kvinner flyr ut og slår inn på. Og med Lindberg fra høyre. Det godt slått på pannebrasken. Til 12 minutter så det LSK kvinner som har startet best. Og her HV igjennom. Kan hun slå på tvers? Det kan hun, men den kommer litt for sent. Spilleren forsvarer seg jo i en forsvarsfemmer klep. Lindberg kommer seg veldig enkelt til VM, og det en god redning fra danske keeperen. Vanskelig å håndtere Luvenius VM. Det også Lindberg som finner Eide Li med venstre foten. Ja, det en viktig blokkering. Det disse mulighetene. De vet at de blir nødt til å ta, men det fryktelig langt frem til mål. Gå for distanseskuddet der, Karlsen. Det bak. Nå blir det et forsøk. Her kan det komme mulighet, og det kan komme scoring for Luvenius VM. De broderer seg gjennom forsvarsfemmeren til Klepp. Gang! Den hodeduellen på midten mellom Eide Li og Nødland vinner førstnevnte. Lindberg, faen, se hva hun tenker på. Og forsøker. Det går det lang tid mellom hver gang at man ser. Malin Brenn. Ah, hun fristet til å skyte. Skudd. Camilla Lindberg. Volvik starter, og Volvik får ballen, og kommer ikke noe offside-flagg, og da settes nummer to. Glimrende stikker igjennom på Emilie Volvik, og da, når bekken får muligheten, så tar hun vare på den. Det en fin ball til Luvenius VM, nok en gang så offside-flagget nede! Og da får hun banket inn sin andre og lagets tredje. Det Roman Haug heddes unna, men den gule bølgen den kommer fortsatt inn over stranda. Og det Roman Haug, og det en kjemperedning fra Østegård Larsen. Blir det flere muligheter utover i kampen. Eide Li til Håvi. Skal hun skyte fra distanse? Det skal hun. Dral rolle nå Jensen i denne andre omgangen i det Mia Auten kan komme til innlegg. Slår den hardt langs gresset. Håvi! Og skuddet blokkeres, det gjør at finter innlegg, så kommer det på bakre. Roman Haug, rett på Østegård Larsen. Åh, det vel kanskje straffespark. Sangene sier nei. Ute av spill. For her kan det komme større muligheter. Eide Li som treffer tverleggeren. Det blir innlegg på bakerste. Godt slått. Får headet den inn i en Gausdal. Bakor på venstre volley. Den sklir av venstre foten til klem og presisjon på den der. Hjørnesparket slås hardt langs gresset. Fedøy rett i beina til Volvik, og via Luvenius VM så skårer Volvik sitt andre. Nei, det gjør hun ikke. Flagget oppe for offside. Det ikke hadde vært offside, så hadde ikke hun fått kreditert skåringen. Ettersom ballen har retning mot mål. Skudd fra bakre hjørne fra Lindberg til Kyvåg. Så spretter den litt heldig. Åh, Mille Ivi Kristensen er så nære. En lange kast. Den kommer langt inn også, så stusses det. Maksuti i tverliggeren.